Andrew Thomas' historiefilosofi forelesning for uke 45 om middelalderen og klosterbevegelsen. Ok, litt filosofisk bakgrunn før vi kaster oss inn i klosterbevegelsen. Ved senantikken så hadde det blitt til en hverdagslig skille. Forskjellen mellom det praktiske livet og det tilbaketrukne livet, eller det fritidslivet, eller det teoretiske livet. Praktisk eller teoretisk? Det går på om man skal engasjere seg i politikk eller ikke, om man skal gidde med å prøve å forbedre denne verden, eller om man skal trekke seg litt tilbake, beskjeftige seg selv med seg selv, og drive med kontemplasjon, med tenkning. Det er Aristoteles som skrev om det først, men som sagt, i senantikken så var det alle som visste om det, og det er ingen som egentlig tenkte det som Aristoteles eier. Det var en vanlig kilde. Og så har vi snakket om at romerske filosofer gjerne bidro til politikk. De var mye mer filosofiske enn de tidlige greske filosofene. Og så har jeg nevnt at noen av teknikkene som stoiske filosofer brukte i sitt praktiske liv, var å fortelle om sitt eget liv til en annen. Marcus Aurelius skrev veldig omstendelige brev, for eksempel. Seneca anbefalte å fortelle sitt liv til en annen. Og ved å fortelle sitt liv til en annen, eller skrive ned sitt liv til en annen, så ble man bevisst over alle de tingene man gjorde, og alle tingene som skjedde. Den tause kunnskap, eller de tause vanene som man hadde, kunne man tenke igjennom og evaluere og ønske å bli bedre eller forandre sitt eget liv. Men det er først når du har blitt bevisst over ditt eget liv, at du klarer å gjøre en forandring der. Etter hvert så kan vi til og med si at det var en type bekjennelsespraksis blant stoiske filosofer. Dette tror jeg er former en bakgrunn for klosterbevegelsen, men la oss si litt mer om klosterbevegelsen før vi kobler det opp til filosofien. Sankt Antonius var den første store filosofen mot slutten av 200-tallet. Og kort sagt så skal det sies at han var i kirken en dag. Han hørte fortellingen om Jesus som snakket med den unge, rike mannen, der Jesus sier han så på den unge, rike mannen og elsket ham. Og han sier, hvis du virkelig har lyst til å bli frelst, så må du gå ut, selg alt du eier, og så kommer du og følger etter meg. Den unge, rike mannen gikk bort, og var trist fordi han hadde veldig mye. Antonius hadde også ganske mye, men han gikk ut fra den kirken den dagen og gjorde nettopp det. Han solgte alt han hadde, og han fulgte Jesus ut til ørkenen. Og for oss det virker det rart for Antonius på grunn av den bakgrunnen som og de normene og de ideene som utviklet seg om det tilbaketrukne livet, så var det helt naturlig. Faktisk så gikk han først til utkanten av byen, og så ut til landet i nærheten av byen, og så dypere, dypere inn i ørkenen. Fortellingen er from og bibelsk. Og veldig mye av klosterbevegelsen er jo from og bibelsk, og dette er på en måte en del av kristendommens geniale pedagogikk. Filosofien var forberedt i rike, men nå så var det enkle mennesker som omfavnet filosofiske liv. Selv om det var en gradvis utvikling i klosterlivet,
så var utviklingen utrolig rask i Sankt Antonius sin tid. Antonius, det var en ganske lang levetid. Han ble rundt 90 år gammel. Og i boka om hans liv, som var skrevet av Athanasius, så sa man at ørkenen var blitt en by, fordi såpass mange fulgte etter Antonius ute i ørkenen. Det er mange grunner til at det ble attraktivt å følge Antonius ut i ørkenen. Vi har allerede snakket om det filosofiske idealet om å trekke seg tilbake. Andre var på rømmen fra staten. Både kriminelle og skattesnytere ble munker, og det var veldig vanskelig å samle inn skatt fra disse munkene, fordi de var i obskure steder ute i ørkenen som var vanskelig å finne. Der møttes bønder som ikke kunne lese, og filosofer som hadde jobbet for keiseren. Og én ting de hadde til felles, var behovet for å gjøre noe ekstremt. Det er noe merkelig Fight Club-aktig ved noen av disse skikkelsene. Ved Antonius sin tid hadde nemlig martyrbølgen nesten tatt slutt. Det var fortsatt ulovlig å være kristen den første halvdelen av hans liv, men man ble ikke akkurat hardt straffa for det. Og kristne har alltid hatt et underliggende behov for å være en forfulgt minoritet. De vil alltid ha et svar i tilfelle Jesus spør om du er tøff nok. Og denne ekstremisme førte til både ekstremt gode handlinger, f.eks. Antonius som ga bort til de fattige, og den som forlot sin jobb med keiseren. Og samtidig ekstremt voldelige handlinger. Det var munker f.eks. i Antonius sin tid som strømma inn i Alexandria og ødela et helt tempel og skada masse ting i byen. Det var en katastrofe. Selv om man dro ut i ørkenen, så var det egentlig aldri mange eremitter, strengt tatt. De aller fleste bodde i nærheten av den andre. Av hverandre. Kanskje i grupper av 6 eller 7, og de var kanskje 1 kilometers avstand fra hverandre. Det var den ene typen klosterbevegelsen, eller klosterliv. Og den andre var felleslivet, og den tredje var på en måte den vandrende munk. Og det var alle så ned på den vandrende munk, og vi veit ikke veldig mye om det. Men felleslivmunkene, det var de som på en måte satte tonen. Og for at disse, som alle sammen levde sammen i en institusjon, ikke skulle gjenta de samme feilene til samfunnet de kom fra, måtte de ha en streng regel. Og regelbøker, det er flere av de som har overlevd fra senantikken. En fra Palestina-området, for eksempel, en til Basileas het han. En antagelig skrevet av Augustin i Nord-Afrika. Men den som er mest berømt, er regelboka av Benedikt av Nursia. Klostersamfunn i Vesten vokste opp i både Sør-Frankrike, Italia og Nord-Afrika, men det var Benedikts samfunn som satte tonen for Europas klosterbevegelse. Og den er basert i stor grad på Augustins, og den er veldig påvirket av beretninger om klosterlivet i øst, og særlig i Palestina og Egypt. Og erfaringer derfra ble skrevet ned av en fyr som het Cassianus, i to store boker, 'Institusjonene' og 'Konferansene med munkene'. Benedikts klosterregel hadde tydelige regler om lydighet for autoritet. Masse detaljer om tiden for bønn, hvilke salmer skal synges når, hvor mye synging og lesing og soving er best. Og med det så ser vi kjernen til munkelivet i Benedikts ordning. Det handler om å tvinge hverdagen tilbake fra samfunnsbestemte vaner til å havne under min kontroll. Og derfra kan man leve det gode livet, som i dette tilfellet betyr det guddommelige livet. Det er viktig å se at teknikkene ikke er så veldig annerledes fra f.eks. Senecas og Marcus Aurelius og de stoiske filosofene generelt. Men formålet, å leve et liv for Gud, er nok veldig annerledes.
Etter hvert fulgte hele Europa munkene ut av byene. Selv om sivilisasjonen som sådan ikke forsvant under middelalderen, så er det ingen overdrivelse å si at den urbane, bysentrerte sivilisasjonen famla og sovna i middelalderen. Klostrene gikk fra å være stedet til å rømme fra romersk politikk og filosofi, til å være stedet for å oppbevare den. Og de første munkene overlevde ved å lage tau og selge det i byen. Det var slik man overlevde i Egypt, for eksempel. Det var aldri meningen at munker og nonner skulle la være å jobbe. Tvert imot var noen av dem svært industriøse. Etter hvert ble diverse klosterindustrier til utenfor byene. De mest berømte baserer seg på alkohol og tekster. Vi skal beskjeftige oss med de siste. Klostrene dyrket både religiøse ekstremister og filosofiske genier ved begynnelsen, ikke minst på grunn av alle dette tekstarbeidet. De var veldig flinke til å kopiere ut tekster, og da var det diverse tekster og ikke bare religiøse. I filosofisk arbeid om følelser, for eksempel, er det få som kan sammenlignes med en av de aller tidligste ørkenfedrene Evagrius og Pontus, på grunn av hans nyanserte og menneskelige analyser av grådighet, for eksempel, av sinne, av kjedsomhet. Etter hvert som det romerske imperiets politiske ledelse ble overtatt av gotur og franskmenn, ble det bare munker som leste latin og filosofi. Og på 600-tallet til 900-tallet så var det stort sett bare irske munker som leste gresk i Vest-Europa. Så da vi opplevde en ny bølge med interesse for gresk filosofi i den høye middelalderen, den 900-tallet, 1000-tallet, 1100-tallet, så er det klart det var munkene som var interessert. Eller rettere sagt, brødre, ikke munker. Fordi i 1000-tallet, eller 1000-tallet, fikk vi to helt forskjellige typer kristne asketiske, fransiskanere og dominikanere. Disse to var ikke så bundet opp mot ett sted og et monastisk yrke, men de vandret rundt og tjente og forsynte, glade og fattige. Det var disse middelalderske forsynere, provoserte av feilaktige lære, utrolig opptatt av debatt og teologi, som leste filosofene på nytt med stor interesse. Og det var etter hvert de som hadde mye av ansvaret for å undervise i de første sekulære universitetene fra 1200-tallet og utover. Pussy nok så pleide fransiskanerne, etter Sankt Francis av Assisi, å lese Platon, eller være veldig opptatt av Platon og de nyere platonister. Og det var dominikanerne, etterfølgerne av Sankt Dominikus, som vi har et kloster av i Oslo. Den tidligste kloster i Oslo er fra dominikanerne. De pleide å lese Aristoteles. Og Thomas Aquinas, antageligvis middelalderens største filosof, han var dominikaner. Ja, munkene var nyttige til mye rart, og du finner dem i mange sammenhenger. De hadde et spesielt ansvar for gjester, og allerede i 500-tallet finner vi klosteret koblet til sykehus, eller i hvert fall en type sted der man har omsorg for de syke. De tok imot gaver fra de rike, de sørget for de fattige, og hadde omsorg for de syke. Kort sagt, så var de som Antonius. Ba Jesus alle om å gjøre det, så gjorde munkene det. Og dette var en del av problemet, ifølge reformatorene mot slutten av middelalderen. Munkene var så gode at andre slapp å være gode. De gode gjerningene til munkene ble oppfattet som urimelig gode. Gud kan umulig være så kravstor at han krever folk å være så gode som munkene, og dermed, så lenge de gode er kjempegode, så har resten av oss anledning til å være ganske slemme, egentlig, fordi gjennomsnittet blir det samme. Og det er stort sett den teorien som underligger praksisen om å kjøpe avlatsbrev, som Martin Luther hadde såpass store problemer med. Det var munkene som opparbeidet den store godheten, og de som administrerte munkene kunne da bestemme hvem som skulle ha godt av munkenes godhet. Så kan vi se klassebevegelsens røtter i den romerske filosofiens angst om at det er andre som kontrollerer hverdagen min, en praksis som tar hverdagen tilbake. Men etter hvert som den utvikler seg til å være mer og mer underlagt en kirke, som hadde mer og mer å si om sekulær politikk, så blir munker bønder i en annens sjakkbrett.
De trakk seg tilbake fra samfunnet og åpna seg opp til noen av de mest seriøse og systematiske religiøse manipuleringer som kirken har kjent til. Det sagt, de har en usannsynlig fan i den franske filosofen Michel Foucault, som påsto at stort sett alle de betydeligste filosofiske og politiske reformene i middelalderen begynte med klosterreform. Skal livet ditt bli annerledes, så må du først omfavne ørkenen.